Rugilde Rulite, ender 0-0 mot Vålerenga. Er man fornøyd? Selvfølgelig vil man ha 3 poeng, men hvis vi gir ikke nei til liksom 1 poeng heller. Ganske stort å holde nullen på første kampen som vi har holdt nullen, og ikke slått inn mål. Så som en debutant så er det ganske stort å få en slik kamp, da, for å si det sånn. Ja, som du sier, du debuterer i dag og blir kastet inn mot Vålerenga. Hvordan var det? Nervene var jo på topp, de var det, men jeg klarte å roe meg ned og finne fokuset og holde hodet kaldt, så jeg tror jeg klarte meg ganske fint her. Men hvor enkelt er det egentlig en toppseriekamp og direkte sendt på NRK? Ja, det, altså jeg tenkte ikke på det. Jeg tenkte, ok, det her er fotball, det her jeg trener for. Og altså, hvis det har gått gærlig, så har jeg i hvert fall gjort mitt beste, og det vet jeg for godt. Men gærlig, det gikk det ikke. Nei, nei. Altså, hvis jeg slår i morgen av det, tar det som gærlig. Men jeg gjorde heldigvis ikke det, så klarte meg ganske fint, synes jeg. Ja, du hadde jo mange store redninger, spesielt en tidlig i første omgangen, hvor du jublet som, nesten som en scoring. Ja, det var jo ganske stort. Skuddet kom hardt på, lite reaksjonstid, mange spillere da foran meg. Jeg beregnet vinkelen ganske godt, og så bare fikk jeg en arm, og så gikk jeg en rette corner etterpå. Så jeg var veldig fornøyd med den, og det var veldig kjørtelisbyggende, for å si det sånn. Ja, det er viktig å få en god start av kampen. Ja, det er selvfølgelig bedre enn å liksom få en 1-0-scoring, fordi da har man liksom gått litt ned i skoen. Men Kristine Nøsmo er jo den som er førstekeeper. Når fikk du egentlig vite at du skulle spille? 30 minutter på kampen. En halv time, altså? En halv time. Det var ikke noen god tid? Nei, men ikke helt. Men hva som gikk gjennom hodet ditt da? Ja, det var jo, altså, herregud, hva hvis jeg gjør det feil? De første 2 minutterne så var det sånn. Men jeg bare, nei, vet du hva? Rugi, gikk jeg på spillet, skrudd på høytaleren, slo på sånn skikkelig musikk, og så klarte jeg meg ganske fint. Så jeg bare tenkte på redninger og oppgaver som jeg har i kampen, så tenkte jeg liksom gjennom kampen hvordan jeg skulle gjøre ulike situasjoner. Så roet meg ned, fikk hodet mitt kaldt, drakk meg, eller fylt på et glass med vann, og så gikk jeg til Koteng for å spille kampen. Nå i etterkant, er du stolt? Ja, jeg ville ha 3 poenger. Jeg ville ha det. Men jeg er ganske stolt over min egen prestasjon. Kanskje jeg kunne ha stivet av ankelen bedre, men ellers er det stort å ha null i første kampen i toppserien. Men det at resten av laget ikke skårer, det kan jo ikke du gjøre så veldig mye mer. Og hvis man tenker på, så kan man jo en keeper starte en kontring. Det kan man selvfølgelig, men jeg går greit liksom. Men generelt 0-0 mot Vålerenga, det er jo et topplag, og de er jo faktisk serieleder nå, så det er jo en god prestasjon. Ja, det er det selvfølgelig. Vi skal ikke se bort at vi er fornøyd, i hvert fall av å ikke tape. Fordi i fjor så var det jo ganske tøft, men i år så har vi konsentrert oss skikkelig og forberedt oss godt inn mot kamp. Så for din egen del, jeg trodde egentlig at det var Birte som var andre keeper, men du har kommet for kjøpet. Ja, nei, vi bytter på. Det er ikke sånn. Det er ikke Fasken som er andre keeper. Det er fra kamp til kamp. Vi har forskjellige styrker, som treneren vil si, så de bruker oss på ulike kamper. Hva har du tenkt om videre fremtid i Rosenborg? Jeg ser veldig positivt på det. Både trenerene og altså, lagkameratene mine ser jo veldig positivt på fremgangen og måten vi trener på. Så jeg er veldig positiv for det. Og jeg ser fremtiden her. I toppserien, i hvert fall. Og fremtiden blir vel ikke noe verre utsikt etter dagens kamp? Nei, det håper jeg nå i hvert fall ikke. Tusen takk, og så ønsker jeg bare lykke til videre. Det er så godt.